Hei, Pernille! Jeg spurte meg om å spille ved hva han sier. Ninni, vi får spela krok og blunt I skånen. Kan så være vi? Ninni gjørdest Ósjónlig, da hun bor ikke under øndar I kylkon. Nu var hun kommet til Mumi-familien av bygva, og her var hun blivet skjønnlig helt opp til halsen. Men høtte ville ikke komme fram. Hatta var det Ósjónliga barnið. Ikke bare røylig, hvordan ser det ut? God morgen, vinner. Morgon, klockan är 12 snotte. Vi får spela krok og blunt I skånen. God gången ni. Vel? Hade vi sett det så var vi bättre kost du heita. Spettlar vi nöjs och så jag tutt fjakt alla alla tøyna. Ölen extra kräck vad fjol. Jo, det är som så stort litt. Vi kunne krekka okkur mestalega 30 meter hjemme, og da vi da var krekka okkur må ikke skifta sted, så leis reklanar, og da skulle vi halta. Kjelet du Ninni? Godt. Snart det til blunda fyrst. Hvor skal det inte bli? Vi må røyna et omfær for Ninni sa skyld. Det är nej upp på mig. Men Ninni er omgående svart krekka blunda fyrr. Ha? Allvar att Ninni er omgående spalt neka snodde. heldur inte ta ju var Ósjónlig. Nei. Det var rävligt. Blunda du så fyrst? Jag tog mig inte. Ja, så blunt jeg minne. Jeg tølger spekler til tutje, og til reier så byrger jeg bare. 1, 2. Skonta der krekvåden nei. 3, 4. Jeg så ikke det enn. 5. 6. 7. 8. 9. Hei, Ninni. Du skal ikke spille benchen. Hva krek var det som rommen her ivre? Så nu kom jeg. Snart er funnet. Lutla må jeg funnet. Fer man inn I krekkvassa?
Ninni er funnet. Hadde vært godt sted å krekva seg, men harsleifan kom undan. Og nu er bare snorska det den etter, men henne finner vi nok kjøtt. Hatta var sannelig Så et er godt sted funnet å snorska funne det der. da. Hette min runner. Hej, Nini. Nu ska vi visa deras det här. Hej, aldrig finna det. Trångt att släppa in men långt in i gott plås. Kom nu, annars finns något av det. Du släpper aldrig ut henne, och här finner dig till heller ankan tog. Och nu blir jag för i hålet så dig har mist ankan tog finna det. Nu kommer det omöjligt finna det, Nini Lutla. Det var godt at det kom til tykkere av Ninni. Men hvordan skulle vi be oss ætja få henne skjønnelig atter? Mummi, mamma, Ninni blev ikke av skjønnelig etter øynene deg, så det teker søyna tog er noen være skjønnelig atter. Bare det ikke vi øvått. Hoksetikken om hun blir kjennelig atter. Det kom det her. Hun tåsar, men hun hever så veika rødt, heldig du ikke mummi, pappa? Hever hun alltid tåsa så løys tog ikke? Ja, kanskje. Jeg halte det. Nå, men jeg klarer seg høyt vel uten å bruke høtte. Erik og ser feien om at hun nå hever omkring å spela, vet hever hun omgant haft før. Jeg halte ikke at hun rettelig vet hvordan hun skal spela. Det er mamma og kjøtt for å lære, mummi, mamma. Lutla må i funnet! Oj, men runner stakkaisne. Men det var nog den senaste, ha? Jeg har ikke funnet den igjen. Ikke? Jo, lutla moin, du krekva det samme runde som Ninni. Jeg visste ikke at hun tog det så vel. Kanske du vilstedla och sjåvårde? Jeg har bare løyta alla stene og deka man har blivit og fjøllig atter. Å nei, heter og torfer just notta. Varst du bare Ninni krekva seg, mummi? Nei, jeg har ikke bare eia vi henne siden jeg selv fann. Ninni, hver er du vi fer heim nå? Her mannen krekva seg lutla moi. Det är du som är finnarna. Men vi samtes jo om at spela var løyot. Men vi nøyest av finnarna, vi kunne ikke bare ryma fra henne. Hjelpa kunne leitas noe der. Hei, Ninni, kom bara fram. Vi spelar ikke långt. Ninni, hvar är du? Vi skulle hem nu. Ninni, kom fram. Ninni. Så lenge borste var det slett ikke løft av krekvas. Hoksa der. Om nu er vilst i skånen og ikke finner okkon. Ninni, kom bara fram. Vi spelar ikke meira nu. Her, kom og bjerg til meg. Hæ? Hørte du sjokkort? Ganska. At Ninni. Hva er sånn? Ninni, hver er du? Akta fyrir støynen. Sier hun attan for steinen?
Det så nekve støynar. Nej, du måste ropa herrar så vi höra vad du är. Nej. Er det her? Afta fyrir støynen. Ha, nu höjer jag henne betur. Kanst du ropa herrar? Afta fyrir støynen. Herrar i en. Er det her? Afta fyrir støynen. Herrar da. Ja, vi har aldri ved løyven og rett og harsht. Nej, er du attan för steinen her? Ja, stinker stångte mig inne. Her vi stinker Gjørsta. Nu skal vi hjälpa der. Hvordan hever du da? 1000 takk fyrir. Jo, men rødden ut der. Nei, ikke. Rett med håndene, så tog jeg det opp. Fyrir. Hallo? Hva er det her? Ninni var atta fyrir støynin. Her nirre? Et godt sted å krekva seg i. Det er stått til hver i hæsson. At det var øyla gjøtt gjørst, men av ein hatt huvud stinkekorten i jatten inni. Men hvordan ta? At det må ha vært en rævlig oppliving. Men hun gjør seg også ikke Ósjónliga atter. Og retten, ja, hun er så negvramlig. Ja, Ninni røpte jeg sin så hardt. Gjør du vel at han inni? Ja, Mumi bjerne gå på hardt, så han kunne høre hva det er. Ja, du røpte jeg sin hardt. Du er sannlig røsk, Nini, og det kan gå fra meg i stauren. Vi heter levant i evig slipper oss ikke an lite jo der. Oi, jeg er så spent på sånn da. Evig. Men tog ikke sige at det kunne være drutt, og til å halda Mumi-pappa og eisene. Men nå det var så frekt og stinka alt det. Så les stinki. Nu har han rett inn i navnet, nu skal han få eva vidt. Stinka, stinkei! Fylla deg ikke inn at du får med atter. Stekka, stinki, vi vil ha ta sammen med. Men jeg vil ikke ta seg med ditt. Nu fikk du eld. Du slipper ikke undan, Stinky. Tid fengar mig aldrig i även här i skånen. Detta kunde inte göra. Vi gjør bare det samme som du gjør det ved Ninni. Men ni visste inte bara gott att jag kräkvas ju i. Og hvor stedet du så steinar fyra? Tog så bara väldigt att jag kan finna henne. Du at lære rian og sånn gjør det stå kjennelig at det har tatt du. Jag skulle bruka henne till näka som jag attlar i och släpper mig så ut. Aldri med fine vinner. Men hon är Ósjónlig korsne i räj henne till hon är ta. Lova mig ut. Lova mig ut. Allur hesen roeløgjen gjør det at Ninni enn tjekk vi onkon høtte. Men ein dagen var Mumi-familjen om hans strandene. Seimen er lossne i som vekker noen. Har vi omgått seg nekran stæra så nekve da sjekk? Hon er kanskje ikke se sjekk med fyrsnorska diktan. Hon græter. Ninni, hva bæger? Ja, men det er alt og størst, mamma. Er det tog du græte, lilla mun? Mumi mamma, hei.
Hva beger henne? Ikke særligt, Mumi. Det første for hun ser havet, og hun øta så størst det. Ja, det er ikke hissen sjøv. Hoksa seg en Ninni var så bilsen. Jeg har først vært bilsen av nøkron til spent og fløyre viker. Hørte du hva mamma sier? Ja, det har jeg. Hva sier hun så? Hon sier hun kjette seg. Hon er jo vilja okkur spennande hende. Spennende. Og jeg halte jo i røyene. Hva dattla du? Nu ver hun bilsen. Men Mumi, pappa, du atler ikke å bleka Mumi, mamma skjegg, ha? Hver veit. Vatten er usa kallt, Mumi, pappa. Svass. Da er mor, mamma og jeg var ung til du vidt omkant i vattnet var kallt. Hasta hos din ekta? Sjálvande. Mumi, pappa? Ja. Nei, ikke. Haha, vær ikke Benjen Mumi. Hun sier sjálv at hun langtist etter spennende. Ikke kjekta! Au, au, au. Au, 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 au. Au. Du måste ikke bleka Mumi, mamma skjegg. Har nu, Nini. Nei, jeg lurte ikke etter der. Mumi, mamma er blevet dodgeva. Borte ljóti, árøyne med hvor du erst. Nini. Ninni er skjønnlig. Hurra, hurra! Og Ninni, du er så fin! Hva var det grunden som hendte, Mumi, pappa? Og ikke særligt, Mumi, mamma. At det var kvassast tenni i nekran det har vi vite om. Jeg har ilt i helan. Endelig er jeg skjønlig at du er så glad. Ja, og du måste ikke kvarva atter. Sjálvan vi ikke. Hon er sannelig gåar og kvassa tennevron. Som er glede, ni? Ninni. Mumi, mamma. Min deilige jenta. Ja, det vil si. Oi! Flent jo bare at hun til å tøke tann. Nu får jeg kanskje krim. Det er så stort. Sier du han er Ninni flette? Det er alltid ikke hun nekran til vi gjørst før. Ninni er en helt annor nu enn hun hever vært. Jeg har alltid at det var brøttene sånn at den alstan er verre enn luttla møy, men det som omrøver er at hun nu sast hun. Ninni! Og så får Ninni av steg at vi tog til just som hun var kommet. Men nu var hun skjønnlig og ikke særlig smægen langer. Hun sier at nå tørte hun alt, utan kanskje av vitja skiltkonna.